Dette Andrew Thomas sin forelesning fra historie og filosofi på VG 2, uke 36, om Hellas, del 1. Vi skal ta for oss førhistorisk Hellas, altså før den persiske krigen. Jeg skal fortelle dere til neste uke litt mer om hvorfor vi velger nettopp det skille innenfor Hellas sin historie. Men vi studerer Hellas sine myter, i tillegg til Mesopotamias myter, for to grunner. Den ene er at vi skal studere to natursamfunn, og Hellas blir en interessant case for som vi kan sammenligne med Mesopotamia. Men det er også sånn at Hellas sine myter former et bakteppe for Europas historier og Europas filosofi. Folk leser Homer, for eksempel, og folk leser om de greske mytene, mer eller mindre fra det skrives ned til nå. Homer går aldri på en måte ut av mota. Han er alltid aktuell. Så det blir utrolig viktig, og dermed må vi danne grunnlaget for historien vår om historie. Her kan vi gå med en gang inn på hva som er den store forskjellen mellom landene. Til høyre, her nede, den røde klumpen, kan vi si, over Saudi-Arabia, og delvis den gule området der, der ser vi området som vi har studert. Dette er et kart som viser klima. Det er derfor vi har alle disse ulike fargene, så der ser vi at Norge er den store blå området nederst, øverst, selvfølgelig. Og klima som vi ser i Mesopotamia, den er et varmt og tørt klima. Det er det det betyr med den røde. Det er ikke særlig mye regn, og det er varmt gjennom sommeren, men det er også varme vintre, forholdsvis varme vintre. Og så reiser vi til Hellas, til et av de få områdene i verden som virkelig kan betegnes som et middelhavsklima, med varme sommerer og kalde, våte vintrer. Og varme sommerer og kalde, våte vintre, det er det vi trenger for å få til en ordentlig landbruksland, sånn som vi kjenner til den i dag. Og når man har såpass mye regn, og man har såpass gode, våte vintre, så trenger vi ikke, så vi er ikke så avhengig av å tilføre vann til området. Vi er ikke så avhengig av elvene, vi er ikke så avhengig av teknologi som tillater vannforsyninger. Fordi vannet kommer jo fra himmelen. Dette fører til både en styrke og en svakhet. Altså styrken er selvfølgelig at man ikke er avhengig av teknologien, og man er ikke avhengig av de som klarer å bygge og lage store vannstyringsprosjekt. Men samtidig så er man kjempeavhengig av været. Man sier at nordmenn og engelskmenn for den saks skyld er kjempeopptatt av været, men det er god grunn til det. Det har alltid vært god grunn til å være opptatt av været i dette området av verden. Man trengte ikke nødvendigvis å være så opptatt av været i Mesopotamia, fordi været endret seg ikke fullt så mye. Man trengte å være opptatt av elven, og i den grad været og regnet påvirker elvenivåene, så er man opptatt av været. Men den ble veldig stabil i Mesopotamia, mens i Hellas så er det store forandringer. Så vannet som grekerne var opptatt av, det var ikke vannet som gikk i elvene. Det var vannet som kom fra himmelen. Det var vannet som omringet dem. Fordi Hellas er i stor grad en øykultur. Kultur omringet av, som veldig preges av havet. Og selv om Hellas i seg selv ikke er en øy, så er den alltid i kontakt med øyene i den egeanske havet. Og
Og den peloponnesiske biten som peker ut under Hellas, det er en halvøy. Og man omtaler egentlig nesten hele Hellas som en halvøy noen ganger, fordi den peker ut fra resten av Europa. Med andre ord, vi snakker ikke lenger om byer som dukker opp langs elven, men byer som dukker opp rundt havna. Dette betyr at landbruket ikke kommer av seg selv. Dere ser, dette er et bilde tatt fra Google Maps som viser terrenget. Og som dere ser her, så er det ikke så mange store, flate områder. Det er masse fjell. Akkurat sånn som Norge, så er Hellas bygget mellom havet og fjellet. Dette førte til at man ikke nødvendigvis kommuniserte med de andre byene som var fysisk i nærheten av sin egen by, men man kommuniserte heller med byene som man kunne komme til via båt. Landbruket var hardt. Jorda var ikke så givende og myk sånn som den er i Mesopotamia. Du måtte jobbe med ploge, du måtte jobbe med å ta tilbake landet fra fjellet og fra ødemarken. Det er ikke de store vannprosjektene til Mesopotamia her. Det er heller snakk om hardt arbeid. Og etter hvert, både i Hellas og i Mesopotamia, fordi vi snakker nå om kulturer som ikke er fullt så gamle som de i Mesopotamia, vi snakker om kulturer fra rundt 1500-tallet til 500-tallet, før vår tidsregning. Og etter hvert i den perioden så dannet det seg en enorm slaveklasse. Så Hellas dyrket jorda ved menneskekraft, og ikke kun ved teknologi. Men det var visst vellykka, men noe av det store som Hellas gjorde var handel, slik at de kunne kjøpe inn de nødvendige varene fra de ulike landene. Her har vi trær, her har vi oliven, men her har vi også hvete og den viktige livsnæring som dannet da store kulturer over hele Middelhavet. Vi kan godt si at når vi identifiserer Hellas med et hardt arbeidende kultur der landbruket ikke kommer av seg selv, så har vi en type taksonomi av kulturer. Vi kan rangere kulturene etter hvordan de jobbet, men også hvordan de var. Og Herodot nøler ikke med å gjøre det. I Egypt så kommer alt av seg selv. Nilen trenger ikke å påvirkes eller styres for at den skal bryte sine bredder på det riktige tidspunktet hvert år og forsyne landet omkring med masse vann, og så kommer den tilbake til sine bredder på akkurat det riktige tidspunktet, slik at resten av landet slik man kan plante planter og høste dem før vannet kom tilbake. Med andre ord så så kan vi godt si at Herodot kaller egypterne for latinger. I Mesopotamia så kommer alt gjennom elvene med en god del arbeid og teknologi. Det vil si at de var de teknologiske banebryterne. Og i Hellas så kommer alt ovenfra, altså fra været, med masse arbeid og en viss grad av teknologi. Med andre ord, i Hellas så er det folk som jobber hardt og er veldig avhengig av en ganske tilfeldig vannforsyning. Man strever med naturen. Og i Hellas, dermed, så har man en veldig religiøs kultur. Folk som er opptatt av været, pleier også å være opptatt av gudene. Og det er derfor vi skal ta en oppramsing av noen av gudene og mytene rundt omkring i Hellas sin kultur, slik at vi har et godt grunnlag for å studere kulturen som helhet. Vi kan godt si at gudene gjenspeiler kulturen for øvrig. Og vi har snakket om denne slaveklassen. Den greske kulturen danner fort
ulike kategorier av vesener, kan vi si. Vi kan godt trekke fram det vi snakket om i forrige uke om spesialisering, som en måte til å, som en ting som gjenspeiles i Gud, tanken i gresk kultur. Og det er sånn som vi har veldig stramme og strenge grenser mellom mennesker og slaver, så har vi også veldig strenge grenser mellom mennesker og guder. Men det er ikke bare guder, det er altså kjempere, det er halvguder, det er helter, det er en hel hierarki av vesener. Vi kan godt si at Zeus er den guden som er på toppen, så er det slaver som er helt nederst. Denne her kosmologi, altså den teologien, rettferdiggjør den sosiale orden, eller i hvert fall gjenspeiler den. Mennesker er ikke så kreative. Vi har ikke så mange måter til å tenke, og det er ikke unaturlig at vi tenker på guder på en lignende måte som vi tenker på stater og samfunn. Men disse definisjoner på hva er et menneske og hva er en gud, gjorde tankemessig, naturlig, eller i hvert fall mulig, å nesten definere bort noen folk fra menneskerassen. Slaver kan vi ha, fordi slaver er ikke mennesker, de er slaver. Jeg mener at det er tilfellet for den greske kulturen. Det ville vært en forferdelig forenkling hvis vi sa at det også var tilfellet for alle slavekulturer. Europeere i 1700- og 1800-tallet hadde ikke noen problemer med å oppfatte slaver som mennesker, men de bare syntes ikke det var uforenlig med å selge slaver, og ikke bry seg særlig mye om deres personlige vilkår. Det finnes variasjoner selvfølgelig innenfor denne fortellingen. Vi kan si at grekerne lagde guder ut av de fire fenomenene, de fire tingene som de var kjent med, som påvirket deres verden, som var en viktig del av deres verden. Og den første er da himmelen. Som vi sa, så handler en god del av gresk kultur om været. Det greske ordet for himmel er da Uranus. Jeg har gitt dere det greske skriften i tillegg til det greske ordet. Og Uranus var da navnet til himmelguden. Den aller første himmelguden. Og disse er ikke så kjente guder, fordi historien går at først kom det titangudene, og da var det Uranus generasjonen på en måte. Og så kom de olympiske gudene. Det er en komplisert historie, jeg skal ikke gå så veldig dypt inn i det. Poenget er at vi også har den nest første, den andre guden som fantes, var jorda. Og det greske ordet for jorda er Gea, og dermed er det Gaia som er navnet til jordguden. Gaia var født av kaos, og i sin tur så fødte hun alle de andre gudene. Poenget er at man trenger en gud for jorda, i og med at man er såpass avhengig av jorda for landbruket, selvfølgelig. Og så havet, og nok en gang det greske ordet for hav er pontos. Så det var et viktig fenomen, og som sagt, man er avhengig av det for handel. Og grekerne var veldig mye på havet, og de var et båtfolk. Og dermed er havet på en måte en veldig imponerende fenomen, som er klart avhengig av styring, og ikke avhengig av, ikke noe man kan styre selv. Så den fjerde som man ikke kan styre selv er døden. Og det er nok en gang det greske ordet for død er Hades. Så alle disse sammen er guder, og alle disse sammen er navn på fenomen. I hvert fall teknisk sett ble det slik at himmel og hav er barn av jorda, og døden er barn til tid som selv var himmelens og jordas barn. Det er veldig sammensatt.
Det er litt småekkelt, fordi tiden er barnet til tidens foreldre, sin far og sin mor er også sin mormor. Nei, sin mor er også sin farmor. Så det er masse ekkelhet her. Men dette er bare de begynnende fortellingene. Når gudfortellingene er over, og den situasjonen som grekerne fant seg opp i til slutt, så får vi tre viktige guder som styrer over de fire områdene. Og det blir de tre guttene på samme familien. Og de er da Zeus, som er berømt, og som er herskeren over alle de andre gudene. Som hersker over himmelen med sitt lyn, som dere ser her. Og så Poseidon, som hersker med sin gaffel. Og de er brødre. Og til slutt så er det fortsatt Hades, og han hersker ikke med sin ild, med sin usynlighetshjelm, utrolig nok. Dette er altså gutter med leker. Og til slutt, den fjerde området, det er jorda, og det er jorda der alt spiller ut. Men jordas høyeste sted, Olympus, er der gudene bor. Så her kan vi nok en gang se hvordan geografi påvirker læren om gudene og mytene. Det er fjellene som er bak alle byene, og dere så på kartet før at det er masse fjell her. Og på disse og på, det er på dette fjellet, eller dette fjellet som heter Olympus, er nord der mellom Tessalonike og Macedonia. Det er der gudene bor og ser ned på jorda, fordi man skaffer perspektiv eller gå opp i fjellene. Dermed kan dere se hvordan antikkens verden formet sine guder, og innsikten om at mennesket lager Gud i sitt eget bilde var ikke først funnet ut av den tyske filosofen Feuerbach i 1800-tallet, selv om det også var hans slagord. Men det var først slagordet, eller i hvert fall innsikten, til Xenofanes i 400-tallet før vår tidsregning. Så han bare oppdaget alle disse gudene og tenkte: her har vi noen ganske menneskelige skikkelser, og de er ikke særlig annerledes fra oss, egentlig. Alle disse mytene munner ut i religiøs praksis. Her har vi et bilde av Delfi, helligstedet, der den delfiske orakel bodde. Masse historier rundt den, og jeg tror ikke vi egentlig har tid til det, men poenget er at man ofrer offer til disse gudene, og man ofrer til de riktige gudene. Har man et problem med et dødt menneske, så ofrer man kanskje til Hades. Har man et problem med været, så ofrer man til Zeus. Har man et problem med skal man ut på reise på havet, så ofrer man til Poseidon. Og så videre, og så videre. Så man har en religiøs praksis som er helt i tråd med disse religiøse ideene. Men det som er litt spesielt her, er at ofrene vanligvis gjøres i forbindelse med fremtidsoppfatninger. At man ofrer et dyr, og ved å se på dyret som ofres, som er å se på innvollene for eksempel, så finner man ut hvordan fremtiden vil gå. Dette betyr en hel rekke ting, altså ikke minst så fører det til noe vegring. Man sender til Delfi for å finne ut hva gudene syns om sitt store prosjekt. Og hvis man ikke får til en god profeti, så prøver man å stille med et annet spørsmål. Eller man ofrer noen dyr for å blidgjøre gudene. Men hvis ikke man får en god forutsigelse fra det offeret, så prøver man en gang til. For eksempel den siste store slaget fra den persiske krigen. Som dere husker, så var det først maratonkampen, og så Thermopylae fra 300-filmen, og så maraton, som var en stor sjøkrig, og så til slutt, året etter Thermopylae, så var det
Platea. Og på Platea så var det slik at de ulike hærene engasjerte seg, men den spartanske hæren vegra lenge. De nektet å gjøre noe som helst i lenge før de fikk et positivt svar fra ofrene sine. Dette her var av utrolig stor og praktisk betydning. Hva kan vi si fra disse ideene om kulturen i Hellas? Det sier veldig mye om natur. Både at natur er en trussel mot oss, men også at vi har måter til å komme rundt det. Selv om disse måtene har først og fremst noe med gudene å gjøre, så er det i hvert fall en menneskelig måte til å påvirke sine omgivelser. Da kan vi se forskjellen mellom Hellas sin kultur og Mesopotamia. Et sitat som ble sittende hos meg da vi snakket om flommene fra Gilgamesh i forrige uke, var det siste ordet fra myten om Atrahasis, som overlevde flommen. Og på slutten av flommefortellingen sa gudene at det var vi som brakte vannflommen, men mennesket overlevde katastrofen. Og i Hellas så er det veldig mye som har blitt overlevd, og man har en veldig reflektert syn på menneskers utvikling, menneskers motstand mot naturen, og disse problemene som man har med naturen, disse måtene til å utvikle seg, til å være nesten overmenneskelig, det tenkte man på veldig nøye i Hellas. Dette er et bilde fra en krukke, og det var et av Herakles sine store verk. Han fikk mange store oppgaver som han måtte gjøre, og til slutt så ble han tatt inn i Olympus som en halvgud. Men i utgangspunktet så var han et dødelig menneske, men han ble guddommelig til slutt, og det er på en måte, det sier veldig mye om den greske tankesettet om at hvis vi bare jobber veldig hardt, hvis vi bruker våre evner, hvis vi bruker våre evner både fysisk og mentalt, så kan vi bli guddommelige. Men den drømmen om guddommelighet er ingen entydig størrelse. Det er masse angst, det er masse bekymring rundt det. Vi skal gå litt mer inn i hvordan mytene problematiserer menneskers guddommelige drømmer, og teknologiske drømmer, ikke minst. Ja, Prometheus har fått et rykte også i nåtida. Man omtaler gjerne en prometeansk oppgave. Det er noe som er overmenneskelig, som er helt usannsynlig at mennesker klarer å gjennomføre. Jeg snakket i sted om de første gudene, og Prometheus var en av generasjonene av gudene som kom før de olympiske. De olympiske gudene er da Zeus og Poseidon også, og Hades og de andre, og de andre som vi antagelig kjenner til, Athen og så videre og så videre. Prometheus er den som kom før. Han ville da være en fetter til de olympiske gudene. Også Prometheus var sønn til en av titanene. Titanene er navnet til de som heter Kronos og alle de andre der som kom før Zeus. Så Prometheus er fra den slekten, og etter hvert det ble en stor krig mellom de olympiske gudene og de titanske gudene. Etter at de olympiske gudene har på en måte vunnet kampen mot titanene, og etter at de også har vunnet kampen mot kjempene, som kommer straks etterpå, så skal det være fred blant gudene. Det er på en måte slutten på gudenes fortelling. Og Zeus befolker jorda med mennesker. Og han gir oppgaven til sine to fettere, Prometheus og Epimetheus, og fordele gaver til skapningene på jorda.
Epimetheus, han prøver å gjøre alt rettferdig. Og her ser vi vel rettferdigheten som han ser, som han oppfatter det høres ut som en samtale på puben egentlig, om hvilke mennesker er best. Det høres egentlig litt ut som en samtale om hvilke kjærester er best, fordi det sies at ingen dyr eller ingen skapninger skal få både skjønnhet og intelligens. Jeg klarer aldri å få en kjæreste som både ser pen ut og som jeg klarer å holde en intelligent samtale med. Ingen skal være både raske og sterke, og så videre, og så videre. Så det var det som Epimetheus gjorde. Men Epimetheus delte ikke ut sine gaver til mennesket før helt til slutt. Han holdt mennesket av til slutt. Og da han først kom til mennesker, så hadde han gått tom. Og det var derfor mennesker er fullstendig uten gave. Vi er gaveløse. Vi har ikke pels. Vi har ikke oksens krefter, for eksempel. Vi har ikke fuglens vinger, og så videre, og så videre. Vi er nakne skapninger. Vi er på en måte bare skjelettet til en skapning uten gaver. Men Prometheus, derimot, han favoriserer mennesker. Han vil gjerne gi veldig mange gaver til menneskene. Og da taler han alltid menneskenes sak, på en måte. En måte til at han gjorde det var at han skulle ordne det første religiøse offeret av et dyr, og han delte dyret opp med en haug som bare så litt skrøpelig ut. Det var fordi han satte skinnet over for kjøttet. Så det, egentlig så var det alt godt, men det så ut som bare at det bare var skinn og hud som ikke var særlig godt. Og det andre haugen var egentlig hovedsakelig bare beina, men han satte det hvite fettet oppå, slik at det så ut som det var masse fett og masse deilig. Og da spurte Zeus hvilken del han skulle ha, og Zeus valgte selvfølgelig den delen med fettet. Og dermed fikk mennesker dette med hud og kjøtt. Og som jeg har fortalt før, så er det jo slik i de aller fleste offrene, i de fleste kulturene, at mennesker får lov til å spise av offeret. Det er et stort måltid som man har på tempelet. Og i gresk tradisjon så er det slik at, at beinene og fettet, det skal absolutt gå til gudene. Det skal antageligvis fordi man kunne brenne det. Det er den antropologiske forklaringen. Men den myteforklaringen er at Prometheus lurte Zeus til å gi kjøttet til menneskene, slik at gudene bare fikk fettet og beina. Så det munner ut i religiøs praksis. Zeus er ikke særlig fornøyd med dette, og dermed rapper han tilbake en av de få gavene menneskene har fått fra før, og det er ild. Og Prometheus historien handler i stor grad om ild. Hvem er det som har tilgang til ild? Hvem er det som har kontroll på ild? Så den forteller oss litt om fortellingen, om hvordan vi fikk ild, og hvordan vi ble til da ordentlige mennesker. Prometheus er litt forbannet på Zeus, fordi han rappet ild fra mennesker, og han tror ikke mennesker klarer å overleve uten ild, fordi vi har ikke pels, vi blir ikke, holder oss ikke varme, og dermed stjeler han ilden tilbake igjen. Noen folk sier at han stjeler det tilbake fra sola, og noen folk sier at han stjeler det tilbake fra Hephaistos, som er smedenes gud, og som alltid jobber med ild og jern, og så videre, så videre. Altså har mennesker ild allikevel, men Prometheus, han straffes. Zeus er i hvert fall ikke fornøyd med det, og dermed lenkes han fast til fjellet i Georgia-området i Kaukasus, og hver dag kommer en ørn for å spise hans lever. Og leveren kommer tilbake i løpet av natten, og ørnen kommer og spiser denne dagen etter også. Kanskje en av de eklere straffene som vi har i antikken. Heldigvis så slipper Prometheus å lide under dette i mer enn noe sånt som 30 år.
når han frigjøres av Herakles. Legg merke til at dette er en historie om menneskers teknologi. Vi lærer oss å manipulere ild. Men det er en veldig ambivalent historie. Det er ikke helt sikkert om teknologi er noe bra. Var det bare greit at Prometheus stjal det? Tja, det var vel ikke det. Men det var heller ikke greit at Zeus tok det for seg selv. Med andre ord så har vi en tvetydig historie om teknologi, men man har også dette synet på gudene om at gudene gjør ikke nødvendigvis alt som er bra. De skal ikke nødvendigvis gjøre sånn som guder gjør i gresk historie. Og det var nok derfor de første filosofene reagerte ganske kraftig til gudene og dikterne, poetene som på en måte fortalte gudenes historie. Etter at mennesker har fått ild, så synes ikke Zeus det at det var nok med å straffe bare Prometheus, og dermed sender Zeus den første kvinnen som heter Pandora. Før det så var det ikke bare mennesker, det var bare menn som fantes på jorda. Den første kvinnen heter Pandora, som betyr alle gaver. Når du hører ord som begynner med pan, så betyr det vanligvis alle, eller alt. Så, den første kvinnen har alle gavene. Hun er vakker, hun er intelligent, og så videre og så videre. Vi snakker om drømmedama, altså. Men Hermes, den store budbringerguden, han gjør også at hun er svikefull. Dermed har vi et syn på kvinner som er veldig talende. Kvinner er vakker og absolutt et begjærsobjekt, men hun er så svikefull. Den første myten som vi har studert så langt, som innebærer, som gir oss en stor del av det europeiske synet på kvinner. Kvinner er umoralske, ikke til å stole på. De er ikke gode selvstendige mennesker, sånn som menn, men de fungerer bra som pynt. Og det er det synet på kvinner som vi møter igjen og igjen i Europas idehistorie. Og det var først ved Mary Wollstonecraft i slutten på 1700-tallet at man får en ganske reflektert og bevisst reaksjon imot det. Pandora kommer til jorda. Hun gifter seg med Epimetheus, altså broren til Prometheus. Og det er imot Prometheus sitt råd. Så Epimetheus, som har delt ut alle gavene, han da får en dame som er full av gaver. Han er heldig. Men det Pandora gjør er at hun åpner en krukke, eller en eske. Den berømte Pandoras eske. Og når hun gjør det, hun får ikke lov til å gjøre det, men gjør det allikevel. Og all ondskap flyter ut i verden. Kvinner er altså kilden til alt ondt, og vi har nok en katastrofefortelling her. Pandoras eske, og du kan ikke stoppe alt igjen. Du har åpnet noe som du ikke klarer å gjøre om igjen. Dette er en interessant historie, både fordi det er en katastrofehistorie. Før så var det bare deilig, det var bare menn, egentlig. Men det var ingen ondskap, og så kom Pandora som åpnet Pandoras eske, og alt ble gærent. Og man kan ikke stoppe det inn igjen. Og nå lever vi med all den ondskapen som vi har nå. Vi lever også med kvinner som er udugelige, ifølge katastrofefortellingen. Så dere ser den tredelte strukturen. Alt var greit før, og så var det Pandora som slapp ondskapen ut av eska. Og nå lever vi med den nå, den dagen i dag. Men den er også en fortelling om katastrofefortellinger, fordi den har en spesiell karakter av at når du virkelig har gjort noe, når du har den ekle følelsen i magen at nå har jeg gjort noe, jeg klarer ikke å ta det tilbake. Jeg skulle ønske jeg bare kunne gå et døgn tilbake og bare gjøre om på det. Og det er nok den angersfølelsen, og ikke bare en stor kosmologisk utvikling som fører antageligvis til at vi har alle disse fantasiene i vår nåværende kultur om tidsreiser. Jeg skulle ønske jeg kunne reise tilbake i tid og gjøre om. Fordi det er den følelsen du får når du virkelig har gjort noe dumt. Så det var Pandoras eske.
det er, men interessant nok er den neste delen av denne historien, hvis vi skal ta det rent kronologisk, fordi det er på en måte den siste delen av gudenes historie og den første delen av menneskets historie. Det som kommer nest er en ny utgave av flomkatastrofen. Barna til henholdsvis Prometheus og Epimetheus, det er de som da får lov til å overleve. De går inn i båten, og vi vet hva som skjer. Og etterpå må jorda befolkes. Og det er ikke bare disse to menneskene som er på en måte halvmenneske, halvtitan, men de trenger andre mennesker, og de ber om flere mennesker, slik at de slipper å ha hele ansvaret selv. Så Zeus befaler dem om å kaste steiner bak seg, og disse steinene blir til mennesker. Jeg synes det er mulig å se et mønster blant mange av disse flomhistoriene, om at man alltid har et problem med hvordan jorda skal befolkes etterpå. I bibelhistorien også så har man den store befalingen, gå ut dere og befolk verden, og Noahs tre historier, nei, Noahs tre sønner, kobles gjerne opp til de tre store folkegrupperne som man oppfatter i som Israel folket oppfattet de var omringet av. Det var Afrika, det var Palestina, og det var India. Og det er en vanlig historie å se tre, fire mennesker som er opphavet til jordas befolkninger. Men det er også denne her engstelse om at kanskje man ikke klarer å befolke hele jorda, kanskje man ikke får nok barn, kanskje man jorda kommer til å være udyrka, og slekta mi kommer til å dø ut. Og det er en engstelse man ser i mange tidsepoker, og spesielt i romertida, når man faktisk lager lover om at man er nødt til å gifte seg, man er nødt til å få barn, fordi ellers kommer romerriket til å dø ut. Så dette er en angst som har preget mennesket fra veldig tidlig av, og helt fram til modernitet. Når vi da klarte å mestre barnesykdommer og diverse andre sykdommer til en tilstrekkelig grad, at det ikke var noe problem. Tvert imot så er det stikk motsatte som er det store problemet med overbefolkningen. Men angsten om å dø ut, eller angsten om å dø enslig, er fortsatt kanskje med oss, og vi ser kanskje det som er et spor, spesielt i tenåringenes, må jeg si, engstelse om enslighet. Kanskje har angstene våres opphav i noen mye eldre bekymringer. Ok, jeg har en myte til å fortelle dere. Dere antagelig har hørt om den. Den handler om Ikarus og Daedalus, og vi skal studere forhåpentligvis litt mer om dette etter hvert. Daedalus var en tekniker som levde på Kreta, eller Minoa, som man gjerne har kalt det, for min, ja, Kreta, og han var såpass dyktig og såpass flink at kongen Minos bestemte seg for at han måtte bare beholde Daedalus på øya. Selv om Daedalus ikke kom fra Kreta, så ble han befalt om at han ikke får lov til å dra fra øya. Daedalus var ikke særlig fornøyd med dette, og det var, og dermed den gode teknikker han var. Han lagde vinger til seg selv og sin sønn, og de skulle, det var ingen skip som var villige til å ta ham fra øya. Da skulle han gjøre det på egen kraft. De lagde vinger, og de fløy, og Daedalus fortalte Ikarus at han må prøve å styre unna sola, men Ikarus var så fornøyd med å kunne fly at hun fløy veldig høyt. Og etter hvert så ble det såpass varmt i nærheten av sola at sola smelta, voksen som holdt vingene sammen, og Ikarus døde. Det er masse å hente fra denne myten, ikke minst legg merke til at det var veldig viktig å holde seg på et sted mellom jorda og sola. Mennesket er på en måte, vi er ikke bare naturlige, vi mestrer naturen, men vi er heller ikke guddommelige, så mennesket må alltid kjenne sin plass.
Dette er først og fremst en fortelling om mennesker som ikke klarer å finne et hjem i naturen, som prøver å stige opp til stjernene, eller til sola i dette tilfellet. Og det greske ordet for dette er hubris, og ordet for fallet som kommer etterpå er nemesis. Og det var en veldig, veldig viktig, disse er veldig viktige begrep i gresk kultur. Før, altså når du først er stolte, når du først er hovmodig, så opplever du et fall. Vi kan godt si at det er en generell moralsk poeng, men det er også et poeng om teknologi. Daedalus var viktig både fordi han klarte å lage vinger som sikkert mennesker kunne fly, men det er også han som står bak labyrinten, for eksempel. Daedalus var den store gründer, eller den store vitenskapsmannen i førhistorisk Hellas, og i førhistorisk Hellas sin verden. Og det var han som klarer å lage store ting, store dåd. Det var gjennom hans teknologi at Minos ble til en stor herskende stat. Så her snakker vi om at vi har en veldig, akkurat sånn som er Prometheus, så har man en veldig tvetydig forhold til teknologien sin. Men ydmykhet generelt, at man ikke skal bli for hovmodig, og man ikke skal få ideer som er over seg, altså, vi ser det i masse, masse kulturer. Jeg trenger ikke å snakke så mye om janteloven. Man ser det selvfølgelig i kristen kultur, ydmykhet er en viktig dyd, men også i jødisk kultur, Gud løfter opp de ydmyke, men bringer ned de hovmodige, som det står i ordspråkene. Men det er også i helt andre kulturer, for eksempel den aller tidligste skriften til hinduismen, den Mahabharata, kaller den, jeg har uttalt det, eller husket det litt feil. En av de sentrale kongene der, han er et veldig godt menneske, han har masse dyder, og når Gud i himmelen stiller han spørsmålet, hvordan er du i forhold til andre mennesker? Så ser vi alle sammen, det er et juksespørsmål. Ikke svar på det spørsmålet, men han er dum nok til å si, nei, jeg har aldri treffet enten menneske eller Gud som klarer å sammenligne seg med min dyd. Og paff, så forsvinner han fra himmelen og stiger ned til jorda. Og veldig mye av den enorme boka som vi egentlig bare husker, holdt med en liten kapittel av i Bhagavad Gita. Veldig mye av den enorme fortellingen der finner sted rundt den begivenheten. Så han kommer ned fra himmelen og forteller, og det er en lang samtale. Så ydmykhet er veldig viktig, men vi kan også si at ydmykhet er en politisk verdi, fordi vil du først at mennesker skal være fornøyde med sin spesialiserte plass i verden, så må du også insistere på at de er ydmyke. Og det var den type religiøse idé som Marx reagerte til da han sa at religion er folkets opium. Fordi religion vil gjerne, eller den typen religion er ydmykhet som dyd, vil gjerne at du skal være fornøyd med det du har. Du skal ikke prøve å endre klassen din. Du skal ikke prøve å frigjøre deg fra slaveri. Du skal ikke prøve å få til noe som helst. Du skal være fornøyd med det som er gitt deg. På den andre siden, moderne filosofer, vi kan godt si at de er delt inn i to grupper. Den hovedsakelig kontinentale, eller fransk og tysk bevegelsen i filosofi den dagen i dag, vil gjerne reagere mot alle disse tankene om at du skal alltid være sånn som du har vært før, den konservative tanken. Men den litt mer angloamerikanske analytiske filosofien prøver å hjelpe oss til å rømme fra urealistiske drømmer, slik som fortellingen om Icarus og Daedalus gjør. Det er Hesiod som ligger bak disse mytene, og han skrev den store fortellingen, jeg sier stor, jeg tror det er rundt 30 sider, som heter Hvordan gudene ble til. Og han bare beskriver hvem som er hvems barn. Det er en veldig, veldig
kjedelig historie, men den ble en klassiker gjennom hele antikken. Så det er kanskje min feil at jeg har en såpass dårlig bedømmelse om den. Så hvis dere klarer, jeg skal kanskje vise dere et familietre som er mye enklere å se på enn å lese hele Hesiods bok. Men i hvert fall så ser vi da et hierarki i Hesiods fortelling som gjenspeiler samfunnet kanskje. At vi har først titanene, først og så de olympiske gudene, og så deres barn, og så heltene som ble født av deres barn, og så mennesker som er ofte titte oldebarn til disse heltene, og så de menneskenes barn som, eller de som bor sammen med de som overhodet ikke kan hevde at de er, at de har såpass gode forfedre. Så vi kan godt si at Hesiod både bekrefter samfunnsorden, men også bekrefter aristokratiet med sine fortellinger om gudene. Den neste kilden er Homer. Homer forteller hovedsakelig om mennesker, men gudene spiller en utrolig viktig rolle i Homers historier. De to bøkene som har overlevd er den om Troja, som filmen er basert på, bortsett fra at de har tatt ut alle gudene. Kanskje litt teit. Og Odysseus. Og Odysseus-fortellingen ligger bak en hel rekke andre filmer, men på en litt mer skjult måte. Odysseus filmer pleier å være veldig kjedelige. Men filmene som er løst basert på dem pleier å være morsomme. Cold Mountain for eksempel, og Oh Brother Where Art Thou med George Clooney. Så utrolig viktig skikkelse. Troja-fortellingen med den myten som ser ut som en historie, så begynner vi å få overgangen til den historiske perioden. Fordi Homer forteller om krigen mellom Hellas og Troja. Og selv om den hadde veldig store politiske resultater og konsekvenser for perioden etter at den ble skrevet ned, altså den ble skrevet ned nok rundt 700-800-tallet før vår tidsregning, så skjedde den antageligvis ikke. Stor skuffelse. Og dermed har vi da begynnelsen til historisk Hellas. Og den skal vi begynne å studere til neste uke med forelesningen om Herodot, som skrev ned historien om den persiske krigen. Han skriver den ned egentlig helt på slutten av sin historie, fordi først vil han skrive ned det som kom før, og det er da vi leser om den store striden mellom de persiske områdene, fordi det er ikke bare persene, og de greske områdene. Og også det på en måte er en gjenklang av da Hellas en gang reiste, hele Hellas skal ha samlet seg og reist til Tyrkia for å ta tilbake en veldig, veldig pen dame.